La oss ta noen eksempler med brøkregning. Det er veldig viktig å øve på det her, fordi de reglene for brøkregning, de kan en ikke klare å lære kun ved å lese gjennom reglene en gang. Så la meg ta og begynne med en veldig enkel oppgave. Jeg begynner med to tredjedeler ganger med en femtedel. Så man husker hvordan det er å gange to brøker. Det er å gange teller med teller, 2 ganger 1. Så ganger vi nevner med nevner, det er 3 ganger 5. Og 2 ganger 1, det er lik 2. Og 3 ganger 5, det er 15. Så tar vi en annen oppgave, B. 3 syvdeler ganger med 21 sjettedeler. Blir det litt større tall her. Vi har ganging igjen, så det er samme regel som før. Vi tar 3 ganger 21, og så tar vi 7 ganger 6. Og 3 ganger 21, hva er det? 3 ganger 21, så 3 ganger 20, det er vel 60, og 3 ganger 1 er 3, så det må bli 63. Og så har vi delt på 7 ganger 6, som er 42. Men vent nå litt. 63 delt på 42, det kan godt hende at det går for kort det her. Så for å finne ut det, eller for å se lett hva en kan for kort det, så er det kanskje greit å så gå litt tilbake igjen her, så regner det her på en litt annen måte. Nå har jeg bare kjørt ut og brukt reglene, og fått svar i teller og nevner. Men jeg vil gjerne skrive brøken så kort og grei som mulig. Så la meg løse oppgave B på nytt, der jeg tar det litt mer sakte og ser om jeg kan forkorte uten å gange i sammen alt sammen. Så jeg tar B på nytt. Så jeg setter opp oppgaven på nytt, 3 syvdeler ganger 21 sjettedeler. Men la oss se nå om vi kan gjøre det litt på en annen måte her. Skriv opp denne treeren her, og så har vi ganger med 21, men 21 er jo det samme som 3 ganger 7. Så la meg skrive 3 ganger 7 i stedet for 21. Så jeg faktoriserer 21. Så skriver jeg det som et gangestykke. Så kan jeg gjøre det samme med den 6-eren her. Jeg har 7 ganger 6 i nevneren her, men 6 kan jeg skrive som 2 ganger 3. Så jeg skriver 2 ganger 3 her. Og nå er det lettere å se at jeg kan forkorte litt her. For nå kan jeg dele telleren her med 7 og nevneren med 7. Jeg har 7 som en faktor både i telleren og nevneren. Og det samme med 3. Jeg kan dele med 3 opp og nede. Så jeg kan jo føre det. Jeg kan jo skrive dele på 3 og så få et nytt svar, så dele på 7 og så få et nytt svar. Men en snarvei, det er rett og slett å si at ok, jeg har ganget alt i telleren her er faktorer. Så da kan jeg forkorte den 7-eren. Jeg kan skrive sånn, 7 går mot 7, og 3 går mot 3. Så da kan jeg skrive det som 3 delt på 2. Så 63 42-deler er det samme som 3 2-deler. Det er bare forkortet litt ned. Hvis dette her gikk litt fort, så vil jeg gjerne vise det et alternativ. Eller la meg vise en enda grundigere forklaring på det her. Det kan du bare spole over hvis du skjønner alt det her. Så la meg prøve å forklare enda nøyere. 3 ganger 21, det er jo det som skal stå i telleren her. Og 3 ganger 21, det er det samme som 3 ganger 3 ganger 7. Så jeg kan skrive 3 ganger 3 ganger 7, det er det jeg fikk her. Og i nevneren så får jeg 7 ganger 6, som jeg kan skrive som 7 ganger 2 ganger 3. Og faktorene her, de kan jeg bestemme rekkefølgen på selv. Så jeg kan velge å bytte om på rekkefølgen på faktorene i telleren her. Jeg kan skrive det som for eksempel 3 ganger 3 ganger 7. Jeg kan skrive det sånn. Ja, det var jo det som sto der. Ja, ok. Men ja, det var det jeg ville ha. Men la meg bytte rekkefølgen på nevneren. I tillegg, eller jeg har ikke byttet her, men la meg skrive 2 ganger 3 ganger 7. Jeg skriver de faktorene som jeg har felles her.
under hverandre. Da det lettere å se at jeg kan forkorte litt her. Så kan du regne ut 3 ganger 7 hvis jeg vil. Da får jeg 3 ganger 3 ganger 7, det 21. Og så skriver jeg 2 ganger 3 ganger 7, det jo 21. Og da er det vel lettere å se at vi kan ta og dele opp og nede på det samme tallet, nemlig 21. Så dele på 21 opp på det, og på 21 nede. Og da får jeg 3 delt på 2. Ja, jeg ikke sikker på om denne forklaringen var bedre, men om noen har nytta av denne forklaringen her, så jo det fint. La oss ta en annen oppgave. Oppgave C. Skal vi se hva jeg har på juksearket mitt. Der står det 15 åttedeler. 15 delt på 8. Så skal vi nå dele det på 3 fjerdedeler. Og regelen for å dele brøk, det å snu den andre brøken, så snu den brøken til høyre. Så det sånn som 15 delt på 8 ganger med 4 delt på 3. Og nå kan jeg bruke knepet her med å faktorisere igjen, hvis jeg vil. 15 er det samme som 3 ganger 5. Og den 4-en her kan jeg vel skrive som 2 ganger 2. Så jeg skriver telleren sånn, jeg faktoriserer alt sammen. 8 vil jeg skrive som 2, ja, 8 er jo 2 ganger 4, men 4 er jo 2 ganger 2. Så jeg kan skrive 8 som 2 ganger 2 ganger 2. Og så skriver jeg 3 her. Og da er det veldig lett å se hva jeg kan forkorte. Vi kan forkorte den ene toeren mot en toer her nede. Så kan vi forkorte den treeren mot den treeren her. Og da står vi igjen. Nei, vi kan faktisk forkorte enda mer. Denne toeren mot den toeren her. Så vi står igjen med 5 i telleren. Og i nevneren så har vi bare en totall. Så vi skriver 2 her. Så 5 todeler. Det er det mest forkorta svaret på denne deloppgaven her. La oss ta en oppgavedel. Et eksempel til. Tallet 4 pluss en tredjedel. Husk på forrige video at pluss var litt skummelt. Det var litt vanskelig. Men la oss skrive 4 som en brøk. Vi kan skrive det som 4 delt på 1. Så har vi pluss 1 delt på 3. Og kluet med å legge sammen brøker var at vi måtte få lik nevner. Jeg kan få 3 i nevneren her ved å gange opp og nede med 3. Så jeg kan skrive ganger 3 oppe og ganger 3 nede. Og da får jeg 4 ganger 3 er 12. Og 1 ganger 3 er 3. Pluss 1 tredjedel. Og nå har jeg lik nevner. Nå kan jeg slå sammen tellerne. 12 pluss 1 er 13. Og så står nevneren. Og nevneren er 3. Det er tredjedeler vi legger sammen nå. Så jeg kjører på med et eksempel til. Tar mer og mer avanserte eksempler. Så det neste nå, det her har jeg skrevet 2 tredjedeler ganger en parentes. Uff og uff, her får vi parentes. Her står det 4 delt på 6. Og så er det pluss 5 delt på 2. Og vi vet fra regnerekkefølge at vi må regne ut parentesene først, før vi kan gange her. Det er jo egentlig gange det betyr når det står på utsida her. Men la oss se inn i parentesen først. Her har vi sjettedeler og todeler. Så for å legge sammen de brøkene her, så må vi ha felles nevner, eller lik nevner. Så vi vil gjerne ha sjettedeler her, så kan vi gange den andre her opp og ned med 3. Så får vi 2 tredjedeler, fortsatt på utsida. 4 sjettedeler pluss 5 ganger 3 og 2 ganger 3. Det utvider den andre brøken. Da får jeg jo sjettedeler her. Så jeg tror det er 2 delt på 3, fortsatt på utsida. 4 sjettedeler pluss 5 ganger 3 er 15 sjettedeler. Da kan jeg skrive 4 pluss 15. Det er sjettedeler. Og 4 pluss 15, det blir vel 19. Så jeg har 2 tredjedeler ganger 19 delt på 6. Og nå er jeg ferdig med det som er inne i parentesen. Nå kan jeg fortsette her nede.
19 delt på 6, skal vi se, nå fortsetter jeg, 2 tredjedeler ganger 19 delt på, ja, jeg kan skrive det opp sånn først, uten parentes. Nå skriver jeg 2 ganger 19 i telleren. 19 er et primtall, så jeg kan ikke faktorisere det. Men nede i nevneren så kan jeg skrive 3 ganger 2 ganger 3. 2 ganger 3 er 6. Så kan jeg forkorte den mot den. Og da får jeg 19 delt på 9. Det er det mest forkorta svaret. Skal vi ta en oppgave til? Jeg tror jeg rekker det. Oppgave F. Eller eksempel F. Der har vi noe sånn. Fytte grisen. Det blir bare verre og verre det her. Men det er bare å ta en ting av gangen. La oss se først i den parentesen til venstre her. Hva kan vi gjøre her? Vi må ha for like nevner her. Hva med å gange opp og ned her med 2 og gange opp og ned her med 3? Da får vi 1 ganger 2 delt på 3 ganger 2 pluss 1 ganger 3 delt på 2 ganger 3 for å få sjettedeler. Og så har vi dele her. Så har vi en ny parentes. Her har vi tredeler og femdeler. Vi skal ha lik nevner her. Vi har minus, men det er samme som med pluss. Vi må få lik nevner. Hva med å gange opp og ned her med 5? For å få 15 deler. Så jeg ganger rett og slett med nevneren til den andre brøken. Så 1 ganger 5 delt på 3 ganger 5 minus, så var det å gange opp og ned med 3. Altså når jeg her ganger opp og ned med nevneren i den andre, i den første brøken her, da får jeg jo den samme nevneren. 1 ganger 3 og 5 ganger 3. Så må jeg ha en ny linje her. Fortsetter jeg med det som jeg holder på med her. 1 ganger 2, det er 2. Og så har jeg sjettedeler. Og så har jeg pluss 1 ganger 3, det er 3. Og jeg har sjettedeler. Nå har jeg endelig fått lik nevne her. Og så er det den andre parentesen. Der står det 1 ganger 5, det er 5. Og nå har jeg fått 15 deler. Og så får jeg minus 1 ganger 3 er 3, delt på 15. Sånn. Nå begynner det å nøste seg opp her. Her får vi 2 sjettedeler pluss 3 sjettedeler. Det er 2 pluss 3 sjettedeler. Og så har vi delt på 5 femtendeler minus 3 femtendeler. Det er 5 minus 3. 15 deler. Og ny linje. 2 pluss 3, det er 5. Så jeg får 5 sjettedeler. Nå er jeg ferdig med å regne ut brøken innen parentesen, så nå dropper jeg parentesen. 5 sjettedeler delt på 5 minus 3, det er 2 15 deler. Deler en brøk delt på en annen brøk. Det er det samme som en brøk ganger med den snudde brøken. Så jeg får 5 sjettedeler ganger 15 todeler. Og så faktoriserer jeg 5 ganger 3 ganger 5 og 2 ganger 3 ganger 2. Det er det jeg har her. Og da ser jeg at jeg kan forkorte den mot den. Og da står jeg igjen med 25 delt på 4.